Jeg fremdeles i live, og jeg har jo blitt filmstudent nå. Og jeg har lært å leve på brødsmuller og ris. Og Jesus, så fort tiden går når jeg har det gøy. Så nei, jeg har ikke sluttet med videoredigering. Jeg har bare gått over til TikTok, der jeg lager tutorials. Jeg har også testet ut mine andre kreative ferdigheter. Men det kommer jeg tilbake til senere. Jeg havnet også i en bitteliten konflikt med en Jimmy-fyr. Men jeg tenkte det var best å løse situasjonen som et voksent menneske. Og jeg trodde alt var good mellom oss. Helt til jeg fikk politi etter meg. Skulle trodd det holdt med 3 politifolk, men det var typ 5 stjerner wanted level på meg. Så det var ikke så lett å escape. Jeg var nødt til å ta et såkalt mugshot, så jeg tenkte at jeg likevel kunne se drippy ut for anledningen. Hatteland, av med brillene. Og jeg var genuint stoked på å se det bildet. Helt til jeg fant ut at jeg hadde brukt den videste linsen i hele kamerabaggen, sånn at trynet mitt så ut som White Putin walking-memen. Hvor var jeg? Jo, jeg slapp ut av jaileren. Og nei til dere som skal spørre om jeg mistet såpen. Jeg gjorde ikke det. Men derimot cellekameraten min, Kevin Lauren, mistet han så mange ganger at jeg tror til slutt at han gjorde det med vilje. Men jeg var nødt til å ha en jobb for å finansiere husleien, drugs og ammunisjon. Så jeg gjorde som alle andre amerikanske kriminelle. Startet med musikk. Hva skal jeg si da? Da må jeg kold, men jeg lei nå. Gi meg litt fri, gi meg en pause. Toxic forhold, men du... Utenom det så lurer du vel på hvordan det går på damefronten. Nja, det går litt samme vei som karakterene mine fra VGS. Det går ræva, så hvis det er noen digg damer der ute som ser denne videoen, hit me up. Jeg fant ut at dette kriminelle livet ikke var noe for meg, så jeg fortsatte med film i stedet. Ok, men fra spøk til alvor, så elsker jeg tiden som filmstudent. Og selv om jeg ikke har lært den eneste ting teknisk, til tross for at jeg betaler 54 000 hvert semester, så er hver eneste krone verdt det når jeg har funnet venner som brenner for akkurat det samme. På fritiden så har jeg også vært med på en klippeworkshop for å lære å redigere reality av de som faktisk produserer det. Dette ga meg muligheten til å redigere råmateriale fra siste sesong av Ex on the Beach. Jeg har også fått flere jobbtilbud innen film, og jeg takker ja til jobben som proddas for Skal vi danse nå til høsten. Jeg har også fått vært med på litt mer seriøse kortfilmproduksjoner, med kjente skuespillerfjes innenfor bransjen. Og selv om det kan være krevende og tungt, med masse film og video konstant på hjernen, og gjentatte burnouts, så er jeg spent på hvor veien vil gå videre. Jeg ønsker å rebrande kanalen fra Thomas Hatteland til bare Hatteland, og fokusere litt mer på cinematic content. Dette er første steg sånn at jeg kan markedsføre meg selv, sånn at jeg kan få en lettere inngang i filmbransjen. Adjø.